Nei, vi ble rett og slett oppringt, vi, og synes at vi gleder oss noe helt sykt til dette her. Vi har ikke noe mer akademisk tilnærming enn som sådan. Det er noen år siden sist vi var i dette distriktet. Da hjalp jeg til på scenen med å gjøre sånn linjeovergangs-changeover fra Rakkadis til Black Sabbath. Og det synes jeg var stas. Men det er jo kult å kunne stå på scenen selv også. Så det sa Rossi en gang også. Ja. Så, og liksom det er kombinasjon av alt. Det er lenge siden vi har vært hjemme. Det begynner å våres. Det er 16. mai. 16. mai er en viktig dag for oss. Viktig dag for oss, ja. I vårt firma har vi vært det. Så alt er så gøy som vi kan få det. Kurten var her i fjor, og vi sendte han over for å sjekke ut hvordan det funket å spille her 16. mai. Han har skrevet et langt brev til deg. Langt og klart, og han... Husk å ikke putte noe mer enn 20 cm ned i plenen. Ja. Han går god for det. Ja. Så vi gleder oss til den enkle meldingen. Ja. Jeg kan gå rett på spørsmålet. Begynner med det, og så går jeg bare har en journalist som ringer på meg. Da må du si sånn, Frank Johnson, BA. Bandet, hva er det for noe? Er det samme band som på, i Spektrum, men er det folk du ikke kjenner, eller? Ja, visst. Det er noe mye Bergens navn der og da. Det er jo Tarjei Strøm på trommer, og det er Cato Odland på guitars, og det er Lars Bleikli, Devik på keys. Skal ramse opp alle, men nå bare kjørte liksom Bergens godbitene. Horde Vassil. Gamle venner. Gamle venner. Det er... rett og slett. Og det er jo, for de som er i tvil da, så er jo dette en konsertkonsert. Her får vi liksom muligheten til å både gjennomføre og selvfølgelig harselere og ta tak i en sjanger, ny sjanger. Det er veldig sjeldent man får lov til å på en måte gjøre noe i dette formatet og tøyse med en 6000 kapasitet konsert. Og det er jo helt unik mulighet som vi bare er så overlykkelige å få lov til å gjøre. Så det blir jo i utgangspunktet noe. Vi gjør jo en konsert i Spektrum i februar, og så blir det jo en utgave av det, selvfølgelig. Dette blir større. Og her kan vi det jo, når vi kommer hit. Vi skal ha en generalprøve i Oslo. Det er bare fotografer. Sånn er det blitt. Hva blir den største overgangen da? Det å skulle ha en stor konsert i forhold til å... Er det kondisen da? Hvis her er det ganske sånn stort, det er jo 18 meter scenen, så vi må løpe mye mer enn det. Det er jo første gang vi gjør noe sånn av dette formatet ute da. Så det blir jo veldig spennende. Hvordan det er det hele tatt går. Og så er det jo hele det med at man er så væravhengig og sånn sånn. Vi må kanskje kle oss godt. Hvem vet? Det blir nok stillongs. Men vi... Ja, men det overgangen er jo på en måte... Det som veldig ofte driver oss er jo å få lov til å gjøre noe nytt. Når vi har liksom fått gjøre noe i noen år eller noen ganger, så vil vi gjerne gjøre noe helt annet. Da hopper vi gjerne over til radio, eller så er det TV, og så... bak scene, og så det er liksom, når dette plutselig faller opp i hendene våre sånn, så er jo det bare helt vi aner ikke hvordan det er å gjøre en sånn type konsert, og det er på en måte, det trigger oss, det er litt sånn det er bensin på bålet da, å kaste seg ut i noe sånn, og spille så stor kapasitet, og så mange låter, og ikke liksom noen sånn snakkesterk imellom, det er en konsert på en måte, så vi aner ikke hvordan vi skal løse det, og det synes vi er skikkelig gøy. Hvor mange låter har dere? Det har ikke vi har ikke begynt å tenke på det igjen. Ja, men blir det alt dere har... Nei, det er jo ting vi har gjort på TV, sant? Som har blitt musikkvideoer av og blitt låter. Noe av det er jo utgitt materiale. Og så... Får se om vi har noe fra gammelt av også. Ja, men det er jo utgangspunktet nyere musikk, og så blir det vel... Lager vi jo noe nytt. Ja, det er litt opp. Dere gjorde jo Ylvis til konsert. Eller var det The Musical? Eller The Concert? Det kan det være konsert, ja. Ok, så dere har jo litt erfaring med å gjøre litt sånn musikkbasert forestillinger. Ja, men den var jo mer en sånn hybrid mellom å være en revy og en konsert og sånn. Og det var store band og litt sånn annerledes. Dette her blir jo mer sånn... Dette er jo beregnet for stående publikum som er i festmodus, og Frank har lovet at han skal selge sånn 5 pakninger med øl. Det er sånn... Som er vann. Det var sånn forspørsel som kom, og skal vi spille der og sånn, og så spurte vi, ja, har vi sånne plastdoer og sånne her beger med øl? Og så sa han ja, og da sa vi ja. Forhandlingene har vært harde, men rettferdige. Ja. Det er det dere forbinder med festival. Det eneste vi har lyst på er crowd control, egentlig. Sånne gjerder som går foran scenen. Altså, det er jo den beste dagen å komme til Bergen på, da. Det er jo tipptopp, og været skal visst være kjempebra. Brann vinner, visst. Ja. Så vi er giret. Men jeg skal først ha en konsert, Oslo Spektrum. Ja. Kan si litt om hva dere trener på nå da, før den konserten, og hva blir det? Det må vel slå som en oppvarming til Bergen, det da? Ja, ja, på mange måter. Det er mye sånn tøying og gitarskalatrening nå. Så prøver vi å sette sammen liksom noen rekkefølger som henger på grep, og... Ja, vi har jo ikke så mye sånn konkret. Vi kan ikke si at vi skal fly inn på jetpack og sånn sånn. Selv om vi håper at, selvfølgelig at vi flyr inn på jetpack. Men vi holder på å sette sammen den. Nå er vi vel i den fasen der vi liksom, der vi kommer med en ønskeliste, og produsenten sier, nei, er dere helt sinnssyke? Nei, det går ikke. Mye hodet, ikke er dere tror. Og så skal vi møtes på midten der et eller annet sted. Så om ikke jetpack, så gjerne en sparkesykkel eller et eller annet fett. Ja. Nå blir det mye gjester. Altså, vet du, er det noen gjester som kan avsløre oss, eller? Nei, egentlig ikke. Vi vet ikke selv engang. Vi har hatt liksom, høsten har vært litt tavel, så vi har jo nyttår på en måte begynt å sette oss ned nå. Så det finnes ikke noe settliste eller noe... Det begynte å bokes på folk og sånne ting, og så er vi akkurat begynt å rote i gryten. Det blir ganske bra for deg ut, nesten. Ja. Hva vil jeg si? Hvor mange er det solgt? Ja, men hvor mange er det solgt? Er det sånn 7? Hvordan er det å skulle være popstjerner, ikke komikere? Nei, det skal vi ikke. Vi er jo komikere. Det er vi jo. Definitivt. Hvis folk går herfra uten å ha ledd, da har vi feilet forferdelig. Nei, vi kommer aldri til å være popstjerner, men vi skal jo kanskje late som å bare utnytte den situasjonen at vi kan få lov å gjøre det samme som popstjerner. Og være litt sånn misunnelig på dem. Men vi er jo komikere. Hva er det med den situasjonen dere mener bør utnyttes da? Det er et utrolig spennende landskap å drive og leke med da, på en eller annen måte, fordi at det finnes så mange innfallsvinkler, altså graden av hvor mye du skal spøke med det, og det er liksom Spinal Tap regjerer høyt som en på en måte referanse, men som i 2014 av og til kan føles som liksom de understreker det mer enn man trenger å gjøre noe da, og det er veldig gøy det der, og at og så ser Vegard komme liksom inn i en skinnjakke i Spektrum er jo per definisjon vittig, i hvert fall for meg. For det er jo liksom for dumt. Ja, for det er ikke morsomt hvis Robbie Williams hadde gjort det, for da er det bare det er jobben hans, sant? Så hvis jeg hadde gjort det, så hadde det bare vært feil. Det å balansere der, det er veldig gøy, men og som sagt, det er liksom en sånn privilegium som vi klyper oss i armen, fordi at hvem er det som får lov til det? For det er nettopp det, det er liksom at det er jo en arena, eller ja, det er en fysisk arena, men det er jo liksom et konsept som veldig mange har et forhold til, sant? Veldig mange har enten vært på en sånn konsert, eller har sett liksom en produksjon ifra en sånn konsert. Men i og med at det er et så stor greie, så er det veldig få som får muligheten til å liksom kødde med det på liksom det faktiske premissene av selve konseptet. Så vi føler oss jo litt bedre etter. Så det er veldig kjekt å kunne hoppe over på noe som man har referansemateriale på. Vi har jo gått på konserter lenge, sant? Og vi har jo aldri kunnet ta det ut noe sted. Så nå på en måte stiller du, selv om du har liksom, selv om vi har holdt på å tulle med musikk og sånne ting i mange år, så kan vi nå hente fram masse sånne ting som vi har tenkt på og irritert oss over og synes har vært vittig og sånne ting. Så det er liksom, det ligger mye materialer. Det er veldig gøy. Det var største konsertopplevelsen her. Og glatt nå her. Ja, Rammstein. Rammstein synes jeg var helt fabelaktig. Det er mye pyro og ståklog. Ja. Nei, vi får se. Tarjei er jo pyroman. Det er stikketriks og pyro, og så blir det noe 2-3 låter. Så er vi der. Jeg lærer meg på å kaste opp mikrofonen sånn. Jeg prøver å lære meg det. Lærer meg på det. Skal du ikke slå til og lansere plate da? I samme renne? Det tror jeg ikke. Det vet ikke vi noe om. Det foreligger ingen plan på det per i dag. Det hadde sikkert vært smart. Veldig mange ting som det er mange som sier til oss, mye som hadde vært smart og mye vi kunne utnytte, men det er, tiden går forferdelig fort, og vi prøver liksom å bare sope med oss noe av liksom den hovedretningen vår, som er liksom å fortsette litt med det vi driver med, og så ha det gøy her og der. Og av og til så skryter jo folk av oss og sier at det vi har gjort denne høsten her har vært smart. Det har jo ikke vært smart. Det har jo bare vært veldig flaks, liksom. Altså, det er jo ikke... Vi har jo ikke kalkulert med noen ting som helst, så sjansene for at vi gjør noe riktig er vel ganske små. Men vi skal jo... Ja, nei, det er ikke noen plan om det for å svare på spørsmål. Men folk kan jo ta opp på mobilene sine da, kanskje. Høre på når de kommer hjem. Har dere fått mange konsertforespørsmål? Ja, det er noen. Det kommer litt hist og pist. Det er jo mer Jørgen som vet om... Men, og det er jo helt kanon. Vi veksler hele tiden litt mellom å hoppe for live, og så gjør vi litt TV, og så blir vi litt lei av at det er så statisk, og sånn at dette kommer som bestilt, og at det plutselig er et sånn at folk ringer og spør om vi kan spille på festivaler. Det er jo sånn som for 3 år siden hadde vært helt absurd å ringe oss og be oss om å gjøre. Så kan det bli aktuelt? Og ja, vi får se da. Altså, vi har ikke gjort den, altså, det blir jo spennende å se. Først øver vi i Oslo, og så får vi se etter vi har hatt den virkelige premieren her, om det Liv lager. Vi kan ikke reise rundt med noe tull. Vi er jo primært et festivalband. Ja, dere liker å spille sånn. Ja. Og vi er jo festivalgutter begge to. Du liker å ligge i telt og... Ja, for det er jo litt spesielt. Du skal jo spille i halvandet til 2 timer her, med ekstra nummer, så det blir jo en del. Ja. Dere var i Stavanger, og... Ja. Måls, ok. Jo, og da spilte vi samme låten 2 ganger etter hverandre. Ja, det er det. Hvordan lærte dere noe av det? Ja, det er sikkert bedre bare å spille den 1. Ja, det har vi tenkt. Vi har tenkt... Men vi får se hvor mye vi kommer opp i. Vi bør jo liksom komme over... Vi setter på en settliste nå med dobbeltspilling av alle sanger. Da kommer vi opp i 3,5 timer. Og det er bra. Vi har litt å stryke i. Så blir i hvert fall ikke alle låtene dobbelt opp. Nei, altså, det eneste vi kan si om mods-greiene var jo at det var jo en fantastisk opplevelse. Det er jo for så vidt det nærmeste vi har vært, noe sånt. Men da er man jo litt sånn... Da er man på andre sine premisser, blir kastet inn og ut da. Litt sånn... Men det frister jo til... Det går mer smak. Så det... Jeg kan vel si at veldig masse av musikken dere baserer seg på musikkvideoene. Hvordan blir det å holde en faktisk konsert? Vi har gjort litt dette her da, på et litt sånn... Lavere nivå, holdt på til tilstelninger og bedriftsarrangementer og små konserter rundt omkring som ikke nødvendigvis får så mye oppmerksomhet. Og det viser seg jo at det er jo både gøy å spille, men det virker også som om folk synes det er ok å høre på. Så vi tar det jo seriøst på en måte, og det er ikke en sånn... Den prosessen vi er nå i, den går ikke ut på å liksom ta noen musikkvideoer og så liksom line det opp etter hverandre og sånn. Vi går liksom fra grunn av å lage en konsert på en måte som er og tenker liksom at der kan vi spille den låten og der, men her mangler det liksom om det så mangler liksom en ny låt, så tenker vi på kan vi lage den og så. Altså det er liksom, vi bygger opp en konsert fra bunnen av her. Mm. Så, og så er det musikkvideoen selvfølgelig, så har jo de vært nødvendige for å spille på TV, og, men det er ikke sånn at du kan kanskje bare spille den i bakgrunnen. Du kan ikke bare sette den på i bakgrunnen og spille foran. Det er to ting som slåss mot hverandre, og publikum har bare liksom ett sett med øyne, så du må liksom lage en livepakke som er laget rett og slett for å være på en scene. Ikke, det er det alle låtene som passer, eller? Ikke alle, absolutt alle. Dette skal vi gå gjennom. Dette, vi kan sende en mail. Det kom litt brått på. Nei, Frank, det viser seg at det var ikke alle låtene som passet live. Du hadde helt rett. Så det blir en minikonsert. Neida, men det er jo ikke det. Men alle låtene, jeg vet ikke hva du definerer som det. Men det er selvfølgelig, det er jo ikke alt vi har gjort på TV som vi bare kan lire av oss. Ja. Ja. Nei, men vi har jo satt opp et forslag, eller satt opp alle tingene vi skal gjøre, og jeg tror vi skal ikke få problemer med å fylle ting. Vi må vel heller begynne å nappe ut. Ja, det er verre. Det er jo Vegard sin det er jo min store styrke. Jeg husker første gang vi spilte Stonehenge etter den første sesongen vår. Og da hadde jo den blitt ganske populær, og for min del så gikk jo det ut på å stå i studio og synge den en dag, sant? Og så har jeg på en måte bare, det er en musikkvideo som jeg ikke ser på så veldig mye, sant? Men så er det andre folk som ser på den, og så skulle jeg da synge den sangen, og kom jo da plutselig på at faen, jeg kan jo ikke teksten på den sangen der, sant? For jeg har bare sunget den en gang i studio. Og så begynte jeg å øve og sånn sånn, men så klarte jeg jo ikke å synge helt riktig, jeg byttet om på noe. Og da er det så flaut når det står liksom folk på første rad og synger med, og de kan jo teksten mye bedre enn meg. Så det skal vi prøve å unngå. Ja, ja, jeg kommer til å gjøre det hver gang. Jeg tror det kan bli fint, jeg veger meg på bootcamp. Hun har en hjerne som er utrolig dårlig på å huske tekster, så det er bare en suksessoppskrift. Du har sånn teleprompter, eller har vi ikke det? Ja, vi må ha det. Neida, jeg kom ut i Hongkong og sa Doggo's Miao på scenen, så det er fint det. Men akkurat det er jo ikke noe logikk i den der. Det er litt så komplisert å huske. Ta en runde til med spørsmål, så kan vi heller... Skal dere klippe de synslagene, eller sendes det rått? Det har blitt sendt live. Det er live. Ja. Det er live. Det er fett. Gå worldwide, på YouTube. Det blir seerstorm. Men si hva som er drømmescenariet når det gjelder publikum, da. Hylende tenåringsjenter på første... Altså, akkurat det med tenåringsjenter, det er ikke noe sånn stort mål. De må gjerne komme og sånn, men det viktigste er at folk hyler. Ikke at de er tenåringsjenter. Ja, men folk som er i støt, altså, det må... Folk må jo levere. Jeg har satset på folket. Ja. Det er jo et stående publikum, og forhåpentligvis noen som har lyst til å hoppe og kose seg, og jeg vet ikke, det skal jo bare... Lage en skikkelig fest. Du må gjerne komme bestemøter så lenge de skriker. Leverer. Så lenge de hyler, liksom. Gir det ikke noe sånn slappe bestemøter, de må levere varene. Nei, men drømmescenariet er jo bare at det skal bli, det er masse folk, at barn har vunnet, det blir fint vær. Jeg er i siget, du er helt grei. Folk skriver, fy flate, Vegard tok kaka denne kvelden. Det er mitt drømmescenario. Ja, men jeg håper det blir sånn som 16. mai var når jeg var kid. Hammer lime. Topp stemning.